Velkommen til IBE 151, praktisk programmering. Mitt navn er Kaja Olsen, jeg er professor i IT her ved Høgskolen i Molde. Programmering er viktig. Hvis du kan programmere, så ikke bare kan du utvikle systemer, men du vil også bli mye flinkere å bruke de ferdige systemene som finnes. Og mange systemer, sånn som Word, Excel og så videre, kan man programmere videre på. Så hvis du jobber i en bedrift som bruker Word, og du ser at en operasjon som går om igjen mange ganger, vel, så vil du med det du lærer dette kurset her, kunne lage en makro som automatiserer den funksjonen. Men programmering krever innsats. IBE 151 er på 15 studiepoeng. Det betyr at du skal avsette halve arbeidsuken til det her, ca. 20 timer hver uke. Om du ikke er villig til det, så bør du ikke ta kurset. Men dersom du investerer disse 20 timene, så skal jeg garantere at du vil få kunnskap om et utrolig nyttig verktøy. Et verktøy som er på erobre i hele verden, og som du kan bruke enten i jobb eller i fritid på å lage effektive system. Så velkommen til IBE 151, praktisk programmering.